Roots Country. Vinneren skal avsløres for all verden. Jens er i gang med orkestret. Jeg er i gang med en gjenstridig liten limaffære. Konvolutten er åpen, beseiret. Mine damer og herrer, vinneren i Roots Country heter Hellbillies! Gratulerer. Og gratulerer. Jeg må få lov å takke en del folk som har hjulpet oss med produksjonen. Først og fremst fra bransjen. Øystein Sunde, Audun Tylden, Anne Kjelkenes, Jan Einar Jonsen, Per Sveinsson, som har sørget for fantastisk lyd. Jeg vil gjerne få takke publikum, som har gitt oss en fantastisk mottagelse rundt omkring på spilljobba. Og sist og mest vil jeg få takke deg som har sittet hjemme og ventet at vi kom tilbake. Tusen takk!